Jammen kom det opp. 81-åringen Mari Sakslund tok sine første golfslag i fjor høst. Og det var ikke noe utslag av en 2x40-årskrise. Nå er det fine anlegget til Sorknes golfklubb på Rena nesten blitt hennes andre hjem. Så tenkte jeg, hvorfor ikke prøve golf? Da sa sønnen, ja, jeg har køller, sa sønnen, så det, du kan få låne mine. Så da lånte jeg de herrekøllene en periode. Og det var mer og mer spennende, ja. Det er grunnen av den spenningen å gå fra hull til hull. For du vet aldri, hører vi ender en, rett og slett. Det er det som gjør det veldig spennende. Kanskje det går veldig greit, og så går det helt bort i noe bushbakk, ja. Hvor mange kilometer går det i løpet av en runde? Ja, det går da fort en 5 kilometer. Ja, det gjør det. Det er bra trim. Veldig, ja. Kan anbefales til alle pensjonister. Ja. Får du ut noen frustrasjoner når du driver på slår? Ja, det hjelper sikkert, ja. Alle de slagene vi slår, så det, da kommer de ut, vet du. Så en dag du er i dårlig humør, så drar du på golfbanen og slår litt ekstra hardt? Nei, da tror jeg det går dårlig. Gjør det? Ja, det tror jeg. Nei, du må være litt motivert at du i dag skal slå rekorden min. Ja. Jeg tror denne her er din. Ja. Er det spesielle ting som gjør golf vanskeligere når du er blitt såpass opp i årene som du er? Nei, ikke nødvendigvis. Nei, det synes jeg ikke. Nei. Alle tar hensyn til hverandre. Veldig fint sport slik, altså. Ja. Hilser på hverandre, ikke minst. Og ja, alle er kjente. Alle kjenner hverandre. Sånn. Hvordan vil du betegne Mari som golfspiller? Jeg vet nesten ikke hva jeg skal si. Jeg er så imponert. Og det, hun er så målrettet, hun er så fokusert, og hun er så stø. Alle slagene hennes sitter. Og rett og fint, vet du. Så det er unntaket at hun slår i bunker eller i vann, altså. Men lærer du noe av Mari? Ja, jeg gjør det. Du har jo spilt mye lenger enn det hun har. Jeg har ikke spilt så mye, men jeg har vært medlem i 100 år. Nei, ikke 100 år da, men ganske lenge. Jeg lærer jo av den måten hun adresserer ballen på, som det heter. Altså hun konsentrerer seg om ballen, og jeg skjønner at hun har veldig god styring på dette, at hver eneste ball teller. Hun er veldig presis, altså. Vi er jo mindre og mindre bevegelige etter hvert, så ja. Ja, og jeg har hatt det veldig med å stoppe i det jeg hører lyden på ballen. Det er også fin lyd, for det er jo fordi vi har jo truffet ballen fra ballen, ikke sant? Ja. Så det er stoppet der, og da Da skal den bare videre der. Hele veien. Ja. Det var en transmann som sa til meg at det skal akkurat som du skal gi noen en ørefikk. Ja. Ja, han skal ikke akkurat kle på seg bikini da han skal ut på banen, da. Men han kan jo gå med skjørt, for eksempel. Det er tillatt. Ja. Og så en god skjorte. Ikke noe sånn åpent ellers. Ja. Nei, så det, etiketten er veldig viktig da. Altså. Mm. Ja, mye regler som kan passe litt på. Ja. Synes du at golf var en sossesport før? Ja, det vil jeg nesten si. Det var jo det. Men det har utviklet seg veldig, så det har blitt helt annerledes. Det som kanskje stopper mange, det tror jeg er at det er litt dyrt å bli medlem. Men jeg tror det jo retter seg etter hvert nå, for den vil ha folk ut og inn på banen. Har du tatt mange hole-in-one da? Nei, ikke så veldig mange. Hvilken mål har du da? Ja, si det. Spille så lenge han orker. Ja, jeg håper det kan bli en 2-3 år til, i hvert fall. Nå står du farlig til, altså.